Kari Bøge, Svanesang, utgitt av Aschehoug, Oslo, 1988. Lest inn for Norsk lyd- og blindeskriftbibliotek i 1989 av Eva Lindahl. Skjelvende åpnet hun døren til tørkeloftet, livredd for at hengslene skulle knirke. Hun sto musestille, til hun var sikker på at ingen hadde hørt henne. Så listet hun seg innover, mot vinduet lengst inne. Hun rasket med seg lakner og håndklær på veien, og i det svarte mørket innerst, med det grå lyset fra vinduet som en vegg mot resten av loftet, redde hun en seng. Der sank hun sammen. Lenge ble hun liggende urørlig. Så tok hun seg til halsen og holdt hånden bort til lyset. Den var rød av blod. Hun var 17 år og het Svanhild. Hun var enebarn. Hun hadde ikke sett foreldrene på over et år. Hun var pen. Både kroppen og ansiktet var feilfritt. Hun hadde lenge vært et blikkfang. Hun var ikke dum, men heller ikke klok slik foreldrene hadde trodd. Det de mente hun klarte dersom hun bare ville, det klarte hun faktisk ikke. Og den skikkelige og vanlige jenta hun kunne blitt, om de hadde støttet henne, fikk de aldri øye på. Og siden hun ikke kunne bli den de ville hun skulle være, ga hun like godt blaffen i å bli noe annet enn det hun alt var. Pen, utålmodig, lat, forfengelig, en drømmer, en som elsket å være i sentrum. Hadde hun ikke vært pen, hadde alt kanskje gått bra likevel. Men pene jenter blir fristet der andre bare drømmer om det. Svanhild sa ja til alt som lokket. Hvorfor slite med lekser og jobb når hun kunne få alt hun ønsket seg, bare hun kledde og sminket seg rett? Selvfølgelig hadde hun ikke sagt slik til foreldrene når de maste om hennes manglende samarbeidsvilje. Hun hadde bare sagt, «Jeg vil leve, mens jeg er ung». I begynnelsen prøvde de å hindre henne. Da sa hun, «Slår dere meg, melder jeg dere». Til straff nektet de henne lommepenger. Da brydde hun seg om det. Hun begynte å stjele.